Jeg forsker på kjønnsrolle. Er det arv eller miljø som vil føre til at noen menn blir transvestitter? For å finne ut av dette så skal jeg utføre et eksperiment. Kort forklart så vil det delta 24 damer. Disse vil bli kunstig befruktet. Halvparten vil bli befruktet av vanlige menn, mens de resterende 12 av transvestitter. Barna vil være uvitende om farens seksuelle atferd og preferanse. Vil det likevel være sånn at sønnene av transvestitter selv blir transvestitter når de vokser opp? Nå lurer dere sikkert på hvor jeg får tag i deltakerne til dette eksperimentet. De har jeg fisket selv. Jeg er nemlig marinbiolog, og jeg forsker på leppefisken grønngylt. Og denne har altså noen kjønnsroller utenom det vanlige. Møt først den vanlige grønngylthannen. Han er vakker og praktisk anlagt. Og det dere ser i munnen på han, det er ikke mat, det er nemlig byggemateriale. For i gytetida så bygger hannene storslåtte reder av tang og tare. Og dette, det er dama de prøver å imponere. I paringstida så svømmer rundt og vurderer redene og hannene nøye. For et trygt rede og en stor og sterk far til sine barn, det er viktig. Fordi etter hyrdestunden er over, så det er han som må bli alene igjen og vokte eggene til de klekkes. Så kresne kvinner, husbygging og barnepass, det er harde kår for den moderne grønngylthannen. Så det er kanskje ikke så rart at det finnes noen utspekulerte undersluntere. Transvestittene. Kortvokste hanner i hunddrakt. De har til og med etterlignet damas underliv, det blå eggleggingsrøret. Så hvorfor i alle dager har grønngylter transvestitter? Jo, fordi de prøver nemlig å lure de vanlige hannene til å tro at de er så heldige å få dobbelt damebesøk. Og blir han ikke avslørt, så ender på visa at den stakkars redebyggeren oppdrar transvestittens barn. Derfor så kaller vi transvestittene for snikere. Sært, men ganske fascinerende, spør dere meg. Men hvorfor er det viktig å forske på kjønnsrolle hos grønngylt? Jo, fordi sånne kompliserte paringsmønstre de har blitt til over millioner av år, og de er i hårfin balanse. Grønngylt har stort sett for å være i fred fra oss mennesker, men den tiden er over. I naturen så brukes nemlig grønngylt og de andre leppefiskene, de spiser parasitter av større fisk. Og denne atferden her, det benyttes nå som løsninger på et stort problem. Lakselus. Fordi leppefisken, den fanges, transporteres til oppdrettsmerdene og settes ut med laksen. Og i mangel på annen mat, så trøstespiser de da lakselus. Av grønngyltene så er det bare de største individene som brukes til dette. Og de store hannene, de som bygger rede, de vokser fortere og blir større enn hundene og snikerne. Så kan det være sånn at fiske fjerner de store hannene. Og hva er konsekvensen for grønngyltas reproduksjon? For å komme til bunns i dette, så måtte jeg dra på tokt. Med meg så hadde jeg en skarpladd merkepistol, målebrett og en lojal væpner. Og hvordan dette toktet endte, det skal jeg fortelle deg om i neste runde. Takk for meg.